Are Sende Osen pasifist. Han nekta militæret i sin tid, men nå skal han bli en del av det systemet han imot. Jeg skal inn i militæret. Jeg ønsker å finne ut hva som gjør at norske ungdommer risikerer liv og lemmer for konge og fedreland. Hold deg ned, Osen! Hold deg nede! Gjennom 1 år skal Are tjenestegjøre i forskjellige avdelinger for å møte og bli kjent med folkene som velger å ta på seg kongens klær. Hva det som gjør at de gidder å utsette seg for dette regimet som er det nærmeste det kommer fengsel? Må få opp tentpose, skal få på gru, hjelm, våpen og stille ut. Men vil han klare å tilpasse seg forsvarets strenge regime? Helvetesviku, mestringsøvelse eller referansøvelse. Kjært barn har mange navn. Ei viku med fysisk og psykisk hardkjør med lite mat, lite søvn og mye slit gjør helvetesviku til noe av det hardeste en kan gå gjennom som soldat i fredstid. Luftkrigsskolen kjører ei slik viku helt i starten til utdanninga, som de bruker som referanse videre i undervisninga. Meni Osen har vært tid opp som kadett ved Luftkrigsskolen i Trondheim, og som seg hør og bør må han bli en del av et lag som skal gå gjennom denne prøvelsen. Nå skal jeg være med på selve essensen av militærtjenester. Manndomsprøven med stor M. Jeg har suttet og hørt på kompisene mine i snart 25 år jakstre om dette her. Og nå så skal jeg få være med på det selv. Nå skal jeg ut i skogen, og hvis jeg er heldig så kommer jeg hjem om en uke. God dag, vær så god sitt. Når man begynner på en krigsskole i Forsvaret, så er det et privilegium. Dere har blitt nøye selektert og vurdert, og det er mange som ikke fikk tilbud om plass bak hver og en av dere. Det betyr ikke at dere skal gå her med lua i hånda. Det er mye bedre å være løva en dag enn å være sau hele livet. Dette er jo første dagen til Luftkrigsskolen. Nå skal vi bli litt kjent med hverandre før vi skal ut i skogen og slite oss helt fullstendig ut. Hva tenker dere er hensikten med å gi tilbakemelding? At man kan utvikle seg på det og eventuelt gjøre det bedre eller gjøre det samme hvis man har gjort noe bra. Det er en ukes øvelse der vi skal bli satt på prøve med hvordan vi fungerer, både i lag og som ledere. Så vi ser for oss at det blir en uke med lite mat og lite søvn. Så hvis den ønsker å gi den andre læring, så handler det om å fortelle den andre hvordan den andre virker på meg. Jeg ser du har den her feil vei, Are. Skal jeg si fra, eller skal jeg la være? For jeg kan jo fantasere om at hvis jeg påpeker det, at du får noen følelser som ikke er ok, og det har ikke jeg lyst til å stå i. Nei. Så hva det får meg til å gjøre, jeg kan velge blant 2 ting. Jeg kan bare ignorere det, og håpe at det er noen andre som tar det med deg. Eller jeg kan påpeke det, og så får jeg ta den trøkken det måtte bli i påpekningen. Det var et lite eksempel på 3 trinn. Ja. Ikke bare jeg skal knekke en Osen, jeg skal knekke koden Osen også, sant? Jeg skal skjønne hvordan det fungerer og hvordan det tikker. Og med det blir Are sendt til skogs for å ta fatt på selveste helvetesviku. Ja, ikke akkurat. Så det er sånn et knapptelt ser ut, ja. Jeg har aldri sett før. Borti høgget her da, så er det en svær bondegård. Og der driver festkomiteen og helt til. Og koser seg med gassgrill og alt mulig. Sikkert TV og alt mulig rart. Så driver de og klekker ut sånne sadistiske planer for oss småfolket som er ute i sånne der da. Dette er liksom basen da, sant? Fenrik Sundvall er førstemann ut som lagfører, og har nå vært av tid mot ordre om hva som skal skje de neste dagene. Yes. Det var jo som frykt her.
eller forventet. Escape. Det altså kort fortalt, vi skal ha med minst mulig. Escape er vanlig på øvelser som dette. Det simuleres at kadettene har måttet skyte seg ut på et jagerfly bak fiendens linjer. Og i hele 2 døgn skal de forflytte seg mellom angjedde poster med minimal oppakning uten å bli oppdaget av fienden. Vi har fri nå i kveld til å gjøre oss klart til escapen. Og så skal vi møte opp i morgen tidlig klokka 4. Klare. Men det som lønner seg å ha så lite som mulig på kropp når du skal ha gjort det. Ikke noe vortex i det. Laget pakker det vesle de får ha med seg, og prøver å få sove i et par timer før det braker løs. Da har dere fått utdelt utstyret dere trenger for escapen. Det midt på natta. Vi har stilt oss opp og fått utlevert GPS og walkie-talkie. Og så skal vi ut og gå. Og så sa jeg, ja, og nå må du komme med maten din hvis du har det, noen som har det, og det hadde jo jeg. Nei, jeg hadde jo tenkt at jeg skulle ha med litt da, vet du, sånn at når moralen var dårlig og sånn, så skal jeg liksom trekke opp en Walters Mandler fra sekken min og sånn da. Men det måtte jeg jo gi fra meg da. For nå har jeg bare en sukkerbit og 2 sånne små sukkerpakker. De andre får en mulighet til nå til å komme fram med den maten de eventuelt fortsatt må ta i lagene. Jeg tror jeg kommer til å bli skikkelig sur hvis de finner noe mat altså. Det var siste sjanse nå, siste sjanse som sitter av. Nå blir det sånn pisking. Vi skal prøve å fange en kylling til deg oppe i skauen. Ja, rype. Rype. Laget til Are får se en siste gang på kartet før de må levere det inn. Innen et gitte tidspunkt skal de innfinne seg på poster, men i tida imellom må de helle låg profil og ikke bli oppdaget. Are, jeg har en fun fact. Vet du hvor mye blåbær du må spise for å bli mett? 5 kilo. Men innen den tid så vil du ha kraftig diaré, så du vil aldri klare å gi i deg 5 kilo med blåbær. Nei. Ok. En dag uten mat begynner å merkes på laget. Postene de skal møte på er bemannet av veilederne ved luftkrigsskolen. Og disse postene vil de få oppgaver, og det ryktes at det belønnes i form av mat. Hvordan går det forresten? Bra? Bra. Bra. Både hodet og fotene? Ja, litt mye fotene da, men det er bra. Ja. Hvordan er laget deres? Har dere noen regler som de skal følge? Jeg har satt opp noen spilleregler. Ja. Hvis det som regelen er nå, for eksempel, at vi skal ikke få tak i noe mat, for eksempel. Og så går dere forbi en gård innpå her, og en av dere kjenner noen, eller dere ser at her er noen muligheter. Hva gjør dere da? Fristelsen ligger for til rette. Da blir jeg biffeggerøy. Blir det? Nei, altså, det kommer litt an på hva du selv vil ha ut av denne øvelsen her da. Du går jo glipp av en viktig lærdom da, hvis du cheater, kan man si. Ja. Jukser. Det er en overvekt av grupper som tar imot tilbudet uten noen skrupler, og så kjenner du på at det kanskje blir litt feil. Og så er det samme mekanismen. Skal jeg si fra deg ikke? Og det er en ting som irriterer Are. Vi som har vært ute i skogen og sprunget og rent i hele dag, vi har fått beskjed om at vi får ikke lov til å ha på oss det Gore-Tex-buksa. Og så ser jeg at det er offiserene som bare sitter og loker den her på teltet sitt. De har på seg Gore-Tex-bukse, og det synes jeg er skikkelig feil. Og det sånn har jeg merket mye av her i Forsvaret, at det er liksom at man krever ting av soldatene, og så tar man og yter seg selv litt ekstra komfort. Det var tomt for knekkebrød her, så det blir å gå uten mat en stund til. Vi skal prøve å få lirke ut et par ekstra knekkebrød på neste post.
Og sånn har verden blitt at jeg hadde nå sett fram til 2 tørre knekkebrød, faktisk. Men det hadde ikke de klart å ha med nok til alle sammen. Ellers er det noen som har tatt noen knekkebrød. Jeg vet ikke. Men vi skal nå få 2 ekstra knekkebrød i morgen, da. Så da kommer det jo til å bli skikkelig festfrokost i morgen, da. Mangelen på mat begynner nå for alvor å gjøre seg gjeldende. Jeg kommer oppoverbakken, så jeg utrolig sliten da. Og så sliter jeg med balansen, og når jeg blir litt svimmel og må ta støttetrinn og sånn, så går det utrolig trekt da. Hvis du er syk da, eller forkjølet eller veldig sånn influensa og sånne ting, du får liksom litt den samme feelingen da. At det er veldig tungt å gå oppover, og pulsen din øker veldig fort. Det skal veldig lite til for å bli forferdelig utslitt, egentlig. Hvis jeg hadde fått like lite mat som jeg har fått i dag hjem, så hadde jeg gått på veggen. Inn der da. Etter en lang dags marsj er det på tide å slå leir for kvelden, og Are og laget har fått øye på en gard som ligger forlatt. Det er jo ikke noe dør eller noen ting, så er det jo ikke. Det er jo ikke innbrudd. Vi skal ikke ta eller ødelegge noen ting, vi skal jo bare søke liv for natten, liksom. Jeg merker at det virker som noen bor her. Ja, gården er sikkert bare i bruk. Det er det som går ned på nabogården og sånt. Jeg kan ikke ta her på det tidsrommet med her, likevel. Så jeg go for it. Ja. Du sier det, ja? Ja. Ja, Er dere enige? Er du ikke... Ja, enig. Jeg bare ler og ler inni meg, vet du, og tenker på de andre som ligger ute i skogen uten sovepose. De ligger i skje og heller rundt hverandre og hutrer for å holde varmen, vet du. Så her ligger vi da på Hilton Hotel. Altså, hvis beste lag... Hilton Hotel Mostamark, hva? Hvis beste lag er smarteste lag, ja, så synes jeg lettere skiller. Maksimal komfort for minimal innsats. Det stemmer. Dagen etter er laget til Are ankommet en ny post med et håp om endelig å skulle få noe mat. På denne posten her skal de brenne til en tråd ved hjelp av primitive opptegningsmetoder og en viss dose kløkt, med veilederne som strenge dommere. Se nå. Ja. Så fikk vi jo fader rullan med en boks med snurring. All right. Og en hel bråta med knekkebrød som vi har logget under fra tidligere poster hvor vi ikke har fått da. Så nå har vi spist oss god og mett og er klar til å sette i marsj til neste post. Etter 2 harde døgn gjenforenes hele laget på basen der de skal få et nytt oppdrag. Men først får de mulighet til å handle for fiktive penger de har tjent seg opp underveis. God dag, det. Kan du komme igjen til sjappa? Takk for det. Så er jeg fremme fra butikken. Så det var litt sånn som på farmen når de fer på markedet der. Mel strever noe skulle prakke på oss, men det blir bare søl og griseri av det, vet du. Det er lokal valuta, Mostamark. Ja. Jeg synes det så ut som jeg hadde mer penger, egentlig. Snurring kostet 500 Mostamark per boks, da. Og så fikk vi 12 bokser fiskeboller for 300 Mostamark. Så da ble det jo ganske greit. Ok. Yes, takk for nå. Det her var jo kjempebra. Så er de tydeligvis glad i fiskeboller, for de kjøpte jo et helt brett med fiskeboller. Jeg vet ikke om kanskje det... Nå vet jeg ikke hva de skal gjøre i ettertid, men noe mye fysisk arbeid tar de ut å leve på fiskeboller. Så jeg knar på meg, nå har jeg et tonn med fiskeboller oppi, og jeg er relativt tung. Så jeg tror
Prøv å nærme seg vekta mi selv. Og det var det jeg tenkte å føle på, at vi kanskje kunne gå inn for å være det laget som kommer sist. Taktisk. At vi har som et overordnet mål å komme fram i det hele tatt. 1, 2, 3. Å, fy faen, altså. Med sekkene fullt av fiskeboller og ei båre fylt med 100 kilo sand, blir det fort tungt for Are som går fremst. Altså, opp den bakken der, jeg klarte jo å være med å bære båra i 10 meter, og så klarte ikke jeg noe mer. Nei, det går ikke her, så. Du bare gå litt til nå, så... Jeg liker å holde begge igjen. Ikke la sette ned noen jeg har den nå. Ok. Rett, sett fast. Jeg har jo, når vi gikk opp den bakken der nå, så skjønte jeg at det her er jo ikke noe for meg, sant? Jeg vil jo ikke være kriger, jeg vil ikke være løve, jeg vil ikke være soldat, og jeg vil ikke være med på det her, men jeg skal jo, sant? Jeg må jo prøve å fullføre denne øvelsen her, men det er ikke noe for meg, dette opplegget her. Skjønner du hva jeg mener? Etter en lang natt ut av søvn, med bårebæring og marsj opp til toppen til et fjell, begynner forskjellen i alder og vekt, og særlig motivasjon, å bli tydelig. Noe stort bære blir ikke til at dette her bare er starten på marsjen. Fuck. Jeg sitter nettopp og forteller at jeg er utrolig skeptisk til å gå 1 mil til med denne oppakningen her, da. At det er på grensen til å ikke være gjennomførbart, eller det er ikke gjennomførbart. Jeg kan ikke pynte på det når jeg har sagt det til dem, at det er ikke gjennomførbart, da. Nei. Det er umulig. Og jeg vet jo at du er veldig for å vise at det umulige er mulig. Sant? Men akkurat det her, det er ikke mulig for meg. Hvor langt tror du har mulighet for å gå der? Ja, det spør noe da. De vurderingene som gjøres med tanke på veivalg, kan gjøre at det er fullt mulig for deg å gå, tenker jeg. Det er ikke... Det var... Nei. Ja. Her sitter vi. Her sitter vi. Du har jo godkjent grunn fra legen. Hvis du slipper. Ja. Jeg er jo bare sånn fyr som ikke fullfører. Jeg har gått langt nok i dag jeg nå. Jeg orsker ikke å gå noe mer nå. Det var meningen at vi skulle gå 10 kilometer til med den tunge sekken her. Og jeg gidder ikke. Og jeg som er sivilist, jeg kan si det, vet du, jeg nekter, kan jeg si. Det kan ikke de andre kadettene si, de kan ikke, de må bare si ja vel. Men jeg sa det, jeg gidder ikke. Nå har jeg faen meg gått nok. Jeg prøvde jo å gi meg opp i bakken her før i dag også. Men da måtte jeg meg overtale til å ikke gjøre det. Du tror selv du klarer 40%. Så tror mor du klarer 20%. Så tror jeg befaler at du går 80%. Den går etter å gå. Ja. Tror det mer enn du tror. Nei, vi kan jo ikke ta den helt ut, det vil jo være for gærlig. Men han får nå en liten mulighet til å komme seg litt, og så parer vi den opp med laget om et par timer. Og da forhåpentligvis har han kommet seg såpass på høyden at han klarer å ta ut det siste han har. Eller han har sannsynligvis mye mer igjen i forhold til hva han selv tror da. Vel attende i laget føler Are at han må bidra litt til fellesskapet. Han snakker jo veldig mye om hvordan han tilbereder maten, og han sier jo selv at han lager maten selv hjemme. Og det virker som han er veldig nøye da. Veldig
det holder ikke med bare fiskeboller. Det synes den var ganske tørt. Så da drar den gjerne fram litt krydder og sånn som man har lurt med, da. Her det servert ris i buljong med fiskebollekraft. Og alle sammen elsket maten min da, sa de. Og etter inntaket av dem så gjorde de det virkelig da. De sa det ikke bare for å være høflig da. Matinntaket skal vise seg å være viktigere enn Are kan ane. For hele den påfølgende natta må de klatre i tau ute av å være i bakken. Og når de blir ferdig med det, venter 9 timer lang padletur rundt en innsjø. Kun tabrotet til springing med sandsekker. Og nå så tenker jeg at nå hadde det vært jævlig kult å bare spise noe god mat og kulene og fått slappe av litt. Men kjenner jeg folkene her rett, så har de et eller annet sinnssykt på gang nå, vet du, for vi sikkert ikke ferdig nå, eller nå skal vi jo, jeg vet ikke hva vi skal begynne med, nå skal vi sikkert, her har dere 100 kvadrat med skog, den skogen skal kappes ned med tannbørstene deres, og så tenker du til å begynne med at det bare kødd da, men så skjønner du at nei, vi skal gjøre det. Dere lag 4. Velkommen. Vi har fått utlevert en stokk, vi har sagt kanskje 6 meter lang stokk, 6-7. Veger jo selvfølgelig ganske mange kilo, og den skal vi frakte fra det punktet vi har her oppe, ned til et annet punkt litt lenger nede. Og så får vi se hva som venter etter da egentlig. Og nå alle sammen skikkelig deppa for at de tror at vi skal være nødt til å drive og sage på den i hele natt. Men jeg vet hva det er som skjer her, for at jeg har lukta lunta bokstavelig talt, for at jeg vet hva det er han kokken på Luftkrigsskolen han gjør. Så når vi kommer frem nå, så er det ikke pass, da er det supplies. Så party, vet du. Merk deg mine ord, det er det som gjentar seg. Derfor at vi ikke har fått noe snurring, og vi trenger ikke noe snurring, for at nå blir det full party nå. Det kommer til å bli dritkult. Men øvelsen er ikke over, og herifra blir laget nødt til å slepe med seg stokken overalt der de skal. De får utdelt noen sløve småøkser, med beskjed om å redusere vekta så mye som mulig. Det ser litt motløst ut nå, jeg er enig i det. Men tvert barken kommer av det her, så ser den temmelig mye spinklere ut. Ja, nå er Are nede i kjelleren. Hva føler du nå når du er nede i kjelleren? Nei, jeg føler at jeg er sur. Faen, altså. Jeg trodde dette skulle være benken vår til avslutningsfesten, jeg. Ja. Det var jeg trodd. Så dum var jeg. Ja, du må ikke tro sånt, vet du. Du må bare tro det verste om alt, så blir du aldri skuffet. Det er sant, det. Jeg har litt sånn filosofi når jeg er ute på sånn som det her, så er jeg ikke ferdig før det er ferdig, da. Det har jeg brent meg på før, så det vet du til neste gang, da. Det er ikke ferdig før det er ferdig. Det at vi kjenner lukta av mat, og at han kokken her tror at de gjør det med vilje, eller tror at de ikke har tenkt på det. Hvordan reagerer du på det, da? Jeg synes det er hæslig. Ja, da har de vel oppnådd det de ville, tenker jeg. Tenk deg nå, om 12 timer så sitter ikke og spikker noe mer. Det gjør vi noe annet, ikke sant? Og 12 timer etter der så er du hjem. Et døgn av mange. Etter å ha hogd på stokken gjennom hele natta, har det nå krympet betraktelig. Men oppgaven er å få den enda mindre. Og nå er det oppgaver, masse sånn quiz og spørsmål og skyting og trylling og sjonglering og balansering og alt mulig. Og så hvis man for hver sånn, hvis man sanker seg på gang, så kapper jeg meg litt av den stokken så den blir kortere og kortere.
bare så kort. Så kort den. Størrelsen har jo noe å si, men 2 minutter til start! Det er klart for øvelsens siste oppgave. Laget skal gjennomføre et hinderløp med tømmerstokken. 10 sekunder! 5, 4, 3, 2, 1, kjør! Kom gutta! Bra jobba. Vi har virkelig stålvilje. Har litt sånn intervall. Stålare. Stålkakare. Ja, dette blir siste refleksjon på øvelsen. Så vi behøver kanskje ikke kalle det refleksjon. Vi kan kalle det en stemningsrapport. Hva er stemningen i dere nå? Supert, ja. Ærlig talt, jeg trodde at alle i Forsvaret var idioter. Jeg tror det. Men det ser jeg at det er det ikke. Så jeg har truffet utrolig mye bra folk da. Så dere yngstene her, når jeg var like gammel som dere, så ville jeg ikke være sånn som dere. Men nå som jeg har unger selv, så tenker jeg at det hadde ikke vært det verste om de ble litt mer sånn som dere da. Enn meg som bare drev og tullet og drakk og bare for å sose rundt i mange år. Hvis jeg hadde fått bestemt, så hadde dette ikke hett krigsskolen, men hadde hett The School of Love. Og så hadde vi forgjort akkurat det samme som vi gjør nå, bare at vi hadde ikke hatt med oss gevær da. Og så hadde ikke vi trengt å skulle ha drept noen av oss ever, og så hadde vi hatt det like artig for det. Det hadde vært kult. Tenk hvor lite hat det hadde vært hvis de ikke hadde hatt med gevær. Da vil jeg som øvingsleder fortelle dere at øvelse referanse er ferdig. Lag 4. Skål da! I neste episode av Redd Meni Osen skal Are prøve å komme seg opp i et F-16-fly.